Endelig kan jeg se på videoen til en viken! Hvor er videoen til en viken? Han har ikke laget noen nye videoer! Hvor er du? Viken! Jeg skal sørge for at du legger ut en video. Wow! Du må ikke skremme sånn. Kul vel. Så det er her du sitter, ja. Hvor du har gjort det de nyeste videoene? Det tar så lang tid. Nei, det gjør det ikke. Det er jo ingen som ser på videoene mine. Ja, for det er liksom grunnen for at du holdt med YouTube. Kanskje. Du holdt med YouTube fordi du synes det er artig. Ikke fordi du vil ha fans. Ja, du har rett. Så sett deg på den PC-en og lag en video. Hallo internett, og velkommen til en ny episode med Minecraft! Åh faen, du er fortsatt, ja. Kan du gå den med? Jeg skal se han, i morgen, klokka 1.